Man digger med litt sjokolade, faktisk. Ja, men det mer her også, så jeg legger den litt på bordet, da. Hvordan var vikingene med karbohydrater og sånt da? Hvordan vet vi om kosthold til vikingene? Sikkert spurt om det før. Ja, men det der det dessverre mye kjøtt, altså, som sikkert mange ikke vil like. Men er det dessverre da? Nei, det er ikke det. Tørka kjøtt? Ja, og tørka fisk også var viktig til sjøs da. Ja. Men det jo en lang tradisjon de hadde på kjøtt, det ser vi jo langt. Mye sau, eller? Ja, lam også, ja. Det disse jordbrukerne som kom med dette vegetarkostholdet. Så, men det har vi jo litt om i boka vår da, hvor vi forteller litt om kosthold og at det noen klare forskjeller der, som bryter litt med sånne myter som man skal ha inn, ikke sant? Men karbohydrater til side, hvordan går det med Sturla Ellingvåg siden sist? Du jo blitt bestselgende forfatter, kansellert rikskjendis, historiker, gjenkjent på gata, det et jetset-liv etter boksuksess. Og store ord, altså. Det jo Erling Kagge som dro oss med på det her, da. Hadde vi troen på at vi kunne funke i bokformat, som podcast som det her, og det må jeg virkelig si har funket, altså. Jeg vil jo si takk for at du har invitert meg hit, det så hyggelig å være tilbake, men det har gått 2 år, altså, siden det sjukt. Det sjukt, og jeg blir også sånn der, jeg synes jeg hadde jo en idé eller fikk en idé bare sånn, det var gøy å lage bøker ut av podcast-serier, hvis det mulig, det liksom liv laget. Du var første idé ut, ikke sant? Du dro til Kagge og trodde vi skulle diskutere ideen der, og Kagge bare klapper seg ned hendene bare. Ok, men Frank, Torunn og Gudrun, da ordner dere kontrakt, og så skal den boka ut der sånn, og det julegave, og det var sånn, hva i helvete, det så lett? Det var noe av det siste han gjorde i Kagge forlag, det. Ja, før han solgte seg ut av hele skitten. Men det var jo en riktig vurdering av han, vil jeg si, for jeg må jo også sende en takk til alle dere som lytter eller ser på YouTube, som har kontaktet oss og meg de siste par årene. Altså, det har vært så mange, og som har kommet med gode ord om disse samtalene som vi har hatt, og det har vært på foredrag, som jeg har jo vært ganske mye rundt og holdt foredrag i hele land og strand. Noen foredrag gikk ikke, alle. Ble du kansellert? Ja, ble kansellert faktisk. Hvem var så kansellert da? Nei, det var et forsøk nå i februar i år, det var det siste gang, men nå jo Woke død da. Så nå det nye tider. Men det var jo en da som prøvde inn i kommuneadministrasjonen som klaget til rådmannen, og rådmannen snakket med han som hadde hentet meg, og kom ganske fort til at det var de der anklagene der skal vi ikke ta for god fisk, altså, det var bare tull. Og det har jo vært bare tull. Men i fjor høst så var det jo en gang hvor det ble kansellert på 10 dagers varsel, var det vel. Oppe i Lom. Så jeg vil jo gjerne tilbake opp dit da, for å vise at det ikke så farlig. Men kanskje vi lever i et sånt, ting jo ved å endre seg. Jeg tenker på, det har vært så mange sånne, jeg vil trekke fram en kar da, jeg husker nede i Horten, så var det en kar som kom, han var god og glad på vei hjem fra 17. mai, og jeg var på seilbåt på 17. mai, og utenfor Horten da, så jeg skulle bare hente et par pizzaer på sparkesykkel. Og så skal jeg opp til pizzaen, og da de 2 karer på, vet ikke, 17-18 år, så sier hei hvis du hører på nå, men han stoppet meg og ropte, jeg trodde han mistet noe, så jeg snudde meg, og han skulle bare snakke med meg, så han kjente meg inn fra podcasten, og jeg vet ikke hva han sa, han hadde lest boka, eller hørt på boka, men poenget var bare at han ville få frem at han hadde hatt det helt jævlig på videregående i 16-17 år. Virket som en veldig hyggelig og ålreit og oppegående og sosial kar, altså. Litt full på 17. mai, men det vel lov det på ettermiddagen. Men han bare ville liksom ta tak i meg og si tusen takk, altså, fordi det som du og Wolfgang har snakket sammen om, det hjalp meg gjennom vinteren. Og det så sterkt å høre sånt. Jeg har hørt mange lignende som liksom, det tydeligvis mange som trenger å høre og kanskje føle at de litt med på det som vi snakker om. Jeg vet ikke om det skummelt eller ikke skummelt, men jeg sa vel sist gang jeg var her, det var vel i august for litt over 2 år siden, at det som skjer ute i verden nå, og nå det jo enda mer, altså en stadig mer utrygg verden. Det noe jeg kjenner igjen fra oppveksten min på 70-80-tallet. Og det kan kanskje være greit å vite for alle som ikke har, altså det mange som er født på 80-tallet, og husker kanskje ikke noe fra før muren
hvordan det var å leve med ganske relativt stor frykt i lokalsamfunnet og også globalt. Det har jeg vokst opp med, det husker jeg. Og det som vi på vei inn i nå, med en mer utrygg verden, det kjenner jeg trygghet i. Fordi jeg kjenner igjen fra før muren falt. Og det vi har hatt siden 1992 cirka, 3 tiår med masse dekadense. Mer og mer dekadense. For de som... De fleste av oss skjønner jo hva dekadense betyr, men hva innebærer, hva mener du med dekadense? Altså, fordi vi forbinder det gjerne med antikken eller Romerik, liksom den siste perioden hvor man bare indulge seg selv med sex og vin og rus og makt og bare nyter, og så man egentlig på randen til... Det jo, man ser det jo på eliten, for der det mye som bevart i historien også. Vi ser det i alle disse tidene. Før en stor krise, og det skriver vi om i boka vår også, før en stor krise så det de samme tingene som skjer hver gang. Og hva det? Blant annet så det alltid en varmetid, som gjør at du får en befolkningseksplosjon og overproduksjon av mat, som gjør at det baller på seg, blir bare flere og flere folk, men også krangler om ressurser. Men du får også mer dekadense på tidspunkt, og da blir det sånn, la dem spise kake i eller før Napoleonsrevolusjonene, og i mange tidsaldre. Men det vi har sett nå de siste 3 tiårene, det jo elitens moralske forfall, ugudelighet, og nå skal vi mer inn mot utrygge tider, og da blir religion viktigere på generell basis. Eliten, hvem anser du som eliten? Nei, det litt sånn interessant å se på da, og der har jeg faktisk lært litt av å skrive og snakke med deg, men da vi skrev boka vår, fordi andre halvdel av boka, eller siste del kan vi si da, som handler om den nyere historien, 400-årsnatten her i Norge og sånn, det handler om å se Norgeshistorien fra nord mot sør, men det handler også om makt. Og det litt sånn interessant hvordan makt kan defineres. Det de som styrer opinionen? Det de som bestemmer? Men hva det som tilsier at du bestemmer? Det fordi vi andre, det sånn Harari snakker om det, vi andre aksepterer at det noen som styrer, som i toppen av hierarkier, og da bare godtar vi det. Og det litt sånn, det litt annerledes enn Pierre Baudin og Max Weber og disse. Max Weber så jo mer på kontroll på ressurser. Det liksom. Men det jeg synes interessant, alle som i toppen av hierarkier, og har en forestilt, en forespeilet, en persepsjon av den makten de har, fordi de har en posisjon, og kanskje fordi de ser på rikdom som rent materialistisk. Ikke sant? Å ha mye visdom rikdom det også, ikke sant? Men materiell rikdom. Og posisjon, og kanskje at noen liker eller tilbøyelig til å utøve mer reell makt, da. Nesten eksemplifisere hvor mye makt de har. Men vi ser det på, altså nå de siste årene her i Oslo, nå vi i Bærum nå da, men det har vært så mye som man ser på avisen hva de skriver om, Chemsex en greie for eksempel, helt vanvittig. Det igjen? Nei, det bare swingersgreier og voldsom, men det liksom polygami liksom? Nei, det bare rus? Ja, absolutt. Ecstasy og bare MDMA-kjør og alt det der. Ja, det partneren din men det det som man ser på slutten av en dekadent tid. Det blir bare mer og mer dekadense, og det vi har sett de siste årene. Og en sånn fordervelse av sjelen, vil jeg si egentlig, sånn rent historisk sett, i de store linjene. Kan det være mer konkret, eller hva tenker du sånn? Nei, også da det sånn, ditt firma får oppdrag, hvis du blir med på en av våre swingersfester. Hæ? Det på det nivået. Hæ? Det sant? Ja. Har du sånn, når vi skrur av mikrofonen etterpå, konkret kan du si til meg liksom disse og disse? Ja, siden vi kjenner hverandre, kan jeg gi deg flere eksempler. Jeg kjenner ganske mange som kan fortelle om hvor fælt det Hvor kan du si litt, kan du pakke det inn med litt grovt innpakningspapir og si noe nå, eller? Jeg synes jeg har sagt mer enn nok, men poenget bare at det finnes mange eksempler på det, og folk snakker om det. For det grotesk. Det en grotesk måte å styre på. Det jo så korrupt som det går an å bli, men det også perverst. Men poenget mitt at før en stor krise, så det alltid en dekadent tid. Og da det eliten som svinger seg, bokstavelig talt. Det så vi på 20-tallet, før krakket, ikke sant? De glade 20-årene, og vi ser det i flere perioder. Jappetiden var jo også litt sånn før krasjet i 87, for eksempel. Ja, fordi mine assosiasjoner burde jeg kanskje rekalibrere bitte litt, fordi når jeg tenker dekadente tider, så tenker jeg jo
Og det kan kanskje det passer inn også, men det er kanskje bare et biprodukt av det du snakker om nå, men det første jeg tenker på er jo overvekt, obesity, hva heter det, fedme. Jeg tenker på belåning, gjeld, kort og langsiktig gjeld hos individer og bedrifter. Altså vi for gjelda, så det griner etter. Det for meg er jo dekadente tider, altså at vi yter. Vi nyter før vi yter. Vi låner opp, vi kjøper oss små palasser oppe i fjellet, vi kjøper oss helt sinnssyke biler. Alt fasade, ikke sant? Ja. Jeg bruker på motorveien ofte som min favorittmetafor. Bare kjør på motorveien, gå inn i et garasjesameie i Oslo, Bærum, eller hvor som helst i landet, i en eller annen by. Se på hva slags biler folk kjører, som jeg synes er sinnssykt. Altså jeg har med denne podcasten har jeg fått en romslig, fin økonomi. Jeg har ingenting å klage på. Dette er en fin butikk. Det går all right. Men har du behov for å makse, for å liksom vise jeg bare vet meg selv at hvis jeg skulle kjøpt en av de bilene som er en standardbil her på Fornebu, da. Her er det jo masse ingeniører, mye høyutdannet folk og mange mye multikultur. Mange i året. Ja, det er sikkert en median sånn husholdningsinntekt på 2-3 mill. I året, men de bilene, hvis jeg skulle cashe ut det er sånn, jeg er helt sikker på 80% av de bilene jeg ser på motorveien er belånt med billån, og for meg er det sånn gjeld, fedme, ikke ta vare på seg selv, men også det korrupsjonsaspektet, det har jeg ikke tenkt så veldig mye på, men det er jo kanskje også bare et sånn tilhørende element inn i det dekadente tiden. Vi snakker om maktmisbruk, men vi snakker også om at kvalitet svinner totalt hen. Alt handler om kvantitet, og det for 20 år siden så snakket vi om 1% rikeste, og nå har de siste årene snakket om 1% av 1%. Altså den pyramiden med makt blir bare smalere og smalere, med en mindre og mindre, men også en elite som eier mer og mer. Og så går det den veien, men på et av tidspunkt så har man strukket den strikken så langt, altså hvor ofte, det har vi spurt oss selv ganske mye selvfølgelig, jeg har gjort det også, hvor ofte kan vi blåse opp enda nytt økonomisk mirakel, blåse opp enda en boble, når sprekker det, og hvis du greier å utsette disse, sånn som nå Trump bort i USA, ikke sant? Det er ikke vanskelig å se hva han gjør, alle skjønner jo det, og han skal jo bare blåse opp en ny boble, økonomisk boble, som skal vare lenge nok til at de vinner valget, sånn at J.D. Vance kan sitte i 11 år til i den posisjonen han har nå. Eller sønn. Nei, men Vance blir jo presidentkandidat. Han gjør det? Ja, det er ingen tvil om det. Fordi han er vicepresident, sier seg selv det. Så vi kan ha J.D. Vance i den posisjonen han har nå, eller som president, i 11 år fremover, over 11 år fremover. Ikke sant? Og så poenget er bare at det er noen dimensjoner her som spørsmålet går det? Er det nok å hente? Og det er jo det som alltid er vanskelig å måle. Det var veldig vanskelig i 2007 å se på det. Men da hadde jeg mye med, jeg husker Fred Olsen, det var helt fantastisk da. Han så det. Han sa til meg, jeg drev på med forskning på Påskeøya, så han finansierte det med DNA, i Thor Heyerdahls fotspor. Men da sa han, Sturla, jeg tror alle sjefene, alle selskapene mine må tro jeg er gal. For nå ser jeg noe som skjedde for 100 år siden. Og jeg ser det i ferd med å skje igjen. Altså han greier måle på de store tannhjulene, de grove store tannhjulene som går og kverner, ikke sant? Og så ser det at nå begynner å nærme oss den der siste ballongen. 7. av den 7. ballongen som skal blåse opp på nytt, og det går ikke. Og han så det på housing crisis i USA og mye, og alle så signalene kanskje. Han Ulriksen var kjempeflink på det lille krekket som var i 92. Han forutså det, solgte seg rett før. Eller internettkrekket på slutten av 90-tallet. Hvem forutså det, liksom? Men han solgte ut alt, og han ble jo genierklært. Altså, han instruerte alle sine sjefer i de forskjellige selskapene. Selv alt dere kan, kvitt dere med all risiko, og så sitter vi stille i båten i et halvt år nå. Og så kom den der finanskrisen. Ikke sant? Og det er de evnene. Og det er også en ting som skjer i dekadente tider. Vi mister gangsynet, vi mister de lange linjene. Vi blir for mye inn i vår egen lille verden, godt styrket av tidsklemma og alle disse tidstyvene, og småbarnsfella og hva det skal være, ikke sant? Og da blir det litt vanskelig, du mister gangsyn rett og slett. Og det ser man, du sier fedme, men det er også fedme i byråkratiet.
og med New Public Management, som jeg har sett har vært ekstremt skadelig, vil jeg si. Du har lærere som ikke greier å være lærere, og så mange som slutter som lærer. Jeg kjenner jo mange selv. Og du har leger som ikke greier å være leger. Ikke sant? For 1 år siden så var den største samtale, den største debatten innenfor sykehusene var selvmord blant leger. Det var første halvår i fjor. Ja. Det var liksom en sånn trend som bekymret ekstremt mye. Vi må gjøre noe akutt. Fordi, og jeg snakket med flere leger som jeg kjenner, og sa, jeg greier ikke å være lege. Fordi det er et sånt regime med rapportering, med å skrive rapporter som ingen leser, selvfølgelig. Og det er også når byråkratiseringen går for langt. Men det er også en del av det der dekadent-greiene. Jeg snakket med psykolog som sa at vi kjørte rangering på selvmord per yrke. Da var det leger, veterinærer, på første og andre plass, mener jeg husker. Og det var jo, det er jo en logisk forklaring på det, så kan man jo da altså med denne logiske forklaringen si sånn, er leger like utsatt som andre yrker med dette her presset om rapportering, og at de har det like som alle andre, men forskjellen er at leger og veterinærer skriver ut, de har kunnskapen om hva skal til for å ta selvmord. Det har ikke nødvendigvis kanskje en ingeniør eller en annen i en veldig presset, lik tilsvarende utsatt yrkesgruppe, så vil legen og veterinæren alltid ha muligheten til å skrive ting, og de vet akkurat dosering, og de vet på milligrammet hva skal til for å ta selvmord. At de hadde et mye bedre hermetegn, bedre kunnskapsgrunnlag for å gjennomføre det. Og det er jo der ofte tilgang. Og tilgang. Ja, det er litt, du er inne på noe der, tror jeg, altså, absolutt. Og jeg nevnte for 20 år siden brukte vi også internett for å flykte fra hverdagen. Men nå bruker vi naturen, eller flere og flere, bruker naturen for å flykte fra internett. Ja, det er sjukt. Det er noe som har skjedd da. Jeg tenker at vi trenger å møtes mer fysisk nå, og organisk, og sosialisere oss organisk. Vi trenger roting, men det ser jeg også når jeg er ute og holder foredrag og snakker om gammel visdom, for eksempel. Og det vi ser går igjen, er jo dette at makt korrumperer. Og hvordan kan det greie å, sånn som vikingene, var jo helt vanvittig opptatt av visdom. Og det er da hvordan kombinere det å være et godt menneske og søke visdom samtidig som du søker makt eller skal være en leder. Det har alltid vært en kjempeutfordring. Jeg synes vi trenger å det er så mange pleasere og posere i dag, men det er også en del av den dekadente greia. Det er i ferd med å snu, men sånne som lever grunne liv som bryr seg bare om fasade. Og det er også noe, det har liksom vært Gen Z sitt store problem, og kanskje disse millennials også da, og alt for mange guttemenn som er nå i midten av 30-åra og gamer og greier ikke å ta ansvar sånn som de som er eldre enn dem har levd med. Og jeg tror det er fordi veldig mange av dem har bare opplevd disse dekadente tiårene og har det er en sånn industri. Hvordan var det de sa nå nylig? Jeg leste, det var veldig bra sagt. There's a giant industry to make people stupid and angry. Og det er det jo. Ikke sant? Flere sauer, mer brød og sirkus. Men det virket før. Og det virker ikke nå lenger, i en stadig mer utrygg verden. For nå søker folk dybde, mening og retning, og det gir verdi i seg selv. Fordi nå handler det om overlevelse, og det er det vi er på vei inn i nå. Og det er bedre tider. Og det ser man på dating også, for den saks skyld. Altså, det er liksom hva kvinner ser etter nå, i menn, er noe helt annet enn for 10 år siden, for eksempel. Hvor har du... Dette vet jeg ingenting om. Dette er bare antagelser. Ja. Eller ta om... altså jeg tenker at vi trenger mer fysisk nærhet. Vi trenger å smile mer og være åpne og ærlige og kunne debattere og diskutere alt mye mer nå enn for 10 år siden. Og det er disse store tannhjulene som går og i forskjellige veier og drar i oss, vil jeg si da. Så i stedet for å tolke hverandre i verste mening med mistenksomhet, vi trenger bøker som yngre folk kan lese.
Og det jo ikke de bøkene som kanskje jeg og du vokste opp med. Nei. Som hvor man fordyper seg i en bok. Fordi man har dette korte attention span, ikke sant? 20 sekunder greier. Skal vi gitt en topp 3 reading list til de som hører på nå? Det som 3 bøker? Ja. Jeg kan godt, trenger du betenkningstid på det? Hvis det bare sånn topp 3 bøker som, når jeg hører på podcaster med gjester og hoster som jeg bare sånn, dette her, jeg stoler 100% på anbefalingene, så går jeg bare ut på Amazon og kjøper boken med en gang. Jeg tenker ikke engang. Kunne vi gjort noe lignende øvelse nå? Trenger du betenkningstid på 3 bøker som du bare sånn, dette kanskje en bok som har forandret deg, en som folk bør lese, og en tredje? Ja, altså jeg har nettopp lest en Kokebjørn som kom ut i går, tror jeg det var, forgårs, på en eller annen sånn streaming service. Og det jo en fantastisk historier fra han som skrev Hoppsanger fra Vittla, oppe i Lappland, i Norrland, i Sverige, på grenseområdet da, mellom Sverige og Finland. Og jeg har vært der en del, og det helt fantastiske mennesker som bor der, veldig opptatt av selvberging, men de har en sånn traumatisk og fæl historie, hvor alkoholmisbruk har stått veldig sterkt, så Lestadius og Lestadianerne oppstod der, akkurat som haugianerne. Og de kom også med en film om haugianerne, som kommer neste vår, tror jeg. Dette roman, eller? Ja. Så denne romanen Kokebjørn helt fantastisk skrevet, og det ordentlig sånn der Lapplandsporno, vil jeg si, altså, for det sånne beskrivelser, så det bare, du sitter bare og har skrevet det her, og det så gledelig, og jeg tør nesten ikke, altså traileren på den TV-serien ser fantastisk ut, skuespillerne flotte, lydbildet virker helt fantastisk, men jeg tør nesten ikke å se på det, for jeg så vant til at Netflix og disse andre ødelegger historien sånn som det var, sånn som i Vikings for eksempel, eller Star Wars, eller altså når man bryter kontrakten med seerne, og det veldig mange TV-serier og filmer som gjør det, da, disse franchises, ikke sant? Fordi de lar seg påvirke. Det var også noe vi gjorde for 20 år siden, vi så på filmer og TV-serier for å slippe å bli styrt med underliggende politisk ideologi, og det var sikkert noe, da, men poenget bare at det var en escape, og det går på kino. Ja. Og nå det sånn, går på kino, og så driver folk og skal fortelle deg mer eller mindre dårlig subtilt hvordan du skal tenke, ikke sant, om forskjellige ting. Og det woke, og det altså, mye av det som ute nå, ble jo planlagt for 2, 3 og 4 år siden, ikke sant? Screenplayene ble skrevet og sånn. Det sånn etterslep på det. Det etterslep på det, rett og slett. Så Kokebjørn, det vil jeg absolutt anbefale, for jeg kan ikke tenke meg at det mulig å lage en TV-serie som bedre enn den boken der, altså. Hvis du kommer inn i den, da. Det litt treg start, men ja. Og så vil jeg dra fram en klassiker som har betydd mye for mitt liv, og det Hans Olsjetsjin i en veldig kort bok, lett å lese. En dag i Ivan Denisovich sitt liv. Og det fra Gulag-leir i Pavlodar i Kazakhstan. Jeg har faktisk vært der da, med noe Thor Heyerdahl-greier. Men han skriver om alt han må tenke på for ikke dø i en fangeleir, en Gulag-leir, fra han våkner om morgenen til han legger seg på kvelden. Det det boken handler om. Det bare en dag. En dag i Ivan Denisovichs liv. Det så sterkt å lese. Og det liksom, han gir et bilde av, og han har skrevet mye bra, da, men akkurat den boken der, den veldig lett å lese, og lese den på en dag eller 2. Men det bare så vanvittig hva de som har vært før oss har vært igjennom, og hvis du skal forstå hvorfor russere kan ha det med å kjefte deg huden full, og det utrolig mye rart som kommer fram fra under overflaten, og man først begynner, som den russiske tradisjonen må kjefte veldig mye. Så kan man lese den boken, så skjønner man litt at det noen traumer her, altså, som ligger og går igjen. Absolutt, altså. Men den har forandret meg mye. Den har påvirket meg veldig mye. Og da første var en roman, hva var det tredje du skal ha? Nei, det du må velge selv, 3 bøker som man kommer å plukke etter podcasten, bare bestill det, ikke tenk. Ja, nei, men jeg vil jo si Dune-bøkene da, og spesielt den 4. boken. Nå har jo Dune-filmene, de 2 første filmene har jo ikke skuffet heldigvis. Nei. Den første filmen jo genial, helt fantastisk. Første filmen første boka, andre filmen andre boka? Nei, de går litt over hverandre. Okay. Så jeg tror de 2 første filmene, den tredje filmen de 3 første bøkene. Sånn tror jeg det blitt. Men altså, de følger mer eller mindre. Okay. Og jeg synes skuespillerne ganske bra valgt ut, og
Så det har vært litt sånn gledelig. Jeg husker da Ringenes herre-filmen som kom med Peter Jackson. Jeg var veldig, veldig redd, og jeg var veldig uenig da det kom ut. For jeg var så inne i det universet da jeg var ung, ikke sant? Men nå har jeg sett det i ettertid, og må si at det ganske bra nå da. Men det var jo ikke bra da det kom ut, synes jeg. Det har ødelagt Gimli, den store dvergen, synes jeg da. Han var en klovn, det var han ikke i bøkene. Det er jo liksom hva som forutinntattelse, hvor fordommer man går inn i det også, så er det vanskelig sånn, du skal bli snudd på det. Men de fleste som på en måte, mange svarer sånn at Tolkiens univers ble innfridd i veldig nær grad av det folk hadde håpet på av det Peter Jackson fikk til. Da. Ja, ikke sant? Og i hvert fall man ser det ettertid med alt som kom etterpå i filmbransjen, med der voldsomme walkeren og sånn, så har det bare vokst i kvalitet, kan man si da. Man må jo sammenligne. Men du, dette er også litt morsomt, da, det å bryte kontrakten med leseren eller seeren, da, for du føler du har eierskap, det er din historie, men det er der Ernest Hemingway var så flink med denne isberg-teorien sin, eller isfjell da, men hvor han bare forteller litt av historien, rammene, og så, men etter du higer etter å vite mer da, så da tar du bilder og scener fra ditt eget liv og putter inn i de tomme hullene. Det var sånn Hemingway, det var den teknikken han utviklet da. Det var vanvittig smart, og det er fascinerende å lese hans bøker med å bare se på det, fordi da blir jo alle som leser boken får hver sin personlige historie med hver sine bilder av hvem disse er. Fordi han med vilje, sånn som et isfjell, da, 10% er det han forteller, 90% er under vannet. Det er din egen historie som du putter inn. Så at det flettes inn ditt eget liv og din egen fantasi i hver enkelt bok. Da. Og sånn var det litt for meg med Ringenes herre. Så jeg var veldig anspent, husker jeg, da de filmene kom ut og var redd og alt det der, ikke sant? Men Dune, den 4. boka, jeg tror ikke det går an å lage film av den gang. Nei. Det sa de om Game of Thrones også. Eller det var George R. Martin, han skrev bøker med en bakomforliggende idé at det skulle være umulig å filmatisere dette her. Da hadde han ikke tatt høyde for serieformatet, som jo eksploderte i kjølvannet av Sopranos og Wire, og det visste jo ikke han når han skrev bøkene, at serieformatet skulle faktisk greie å gjengi Game of Thrones-universet. Ja, nå ser jeg det kan komme sånn trailer på nye egg, sånn humor, veldig humoristisk for en gangs skyld, ikke så båndseriøst. Jeg synes det dragegreiene som kom etterpå var jo helt forferdelig å se på, for da var det jo så woke selvfølgelig da. Det passer ikke meg, men det er ikke skrevet for meg heller da, kanskje, så det er jo greit nok da. Men Dune, bok 4, man må jo lese de 3 første først da. Ja, så la oss si Dune-serien da. Ja, men så er det litt vittig da, det skal man kanskje vite om, det er 2 ting man vet om Frank Herbert som skrev Dune-bøkene. Det ene er at han trippet veldig mye, og hans opplevelser på 60-tallet i Oregon, i sanddynene i Oregon, der er det visst nok mange sanddyner, og der har han vært og trippet, uten tvil, og det er sånn han har skrevet bøkene. Og han har hatt noen nærkontakt med noen worms in the sand i Oregon, som har utviklet seg på den måten der. Men måten han skriver på er ekspanderende, fantasifullt. Og det er så vanvittig voldsomt å se hvordan han bare, det er ingen hemninger i hans fantasi, og så greier han å få det ut også, det er ikke bare i hans hode. Og det er den store styrken med Frank Herbert. Men så er det jo noe som skjer med menn når vi blir eldre. Og nå mener jeg sånn, altså, det er så mange som snakker om kvinners overgangsalder, og det er viktig, helt enig. Men så er det mange som hopper bukk over menns overgangsalder, vår menopause. Og det er når vi begynner å slutte med testosteronproduksjon. Og da får vi jo mer østrogen. Ikke sant? Og jeg kjenner jo folk, menn i begynnelsen av 50-året, som kan ringe til meg og liksom, jeg vet ikke hvorfor jeg griner, jeg er bare så full av følelser. Ikke sant? Nei, det er østrogen, det. Har du gått og sjekket, eller? Og så er det spørsmål da, eldes du med stil og aksepterer det? Eller stritter du imot og liksom klemmer ut den der sitronen med testosteron til det nesten ikke kommer noe ut, bare for liksom å være 55 og føle at du fortsatt har draget sånn som du skal leve som var 45. Det går ikke. Det er mange som driter seg ut der. Men så er det også mange som greier å eldes med stil, og det er jo veldig bra man får til. Men så kommer tvisten da, og det er her jeg kommer inn på Frank Herbert. For hvis du er i et samboerskap, og dere er cirka samme alder, så kan man oppleve at kvinnen har sin menopause samtidig som mannen har sin. Og da er det et sånn
krysningspunkt der, hvor kvinnen faktisk kvinner får mer testosteron etter menopausen sin, ikke sant? For østrogenet forsvinner. Så du kan komme i et sånt parforhold hvor kvinnen har mer testosteron enn mannen. Og det vet jeg ikke helt om vi er skapt for å ha, for vi har ikke levd så lenge som vi gjør nå i hundretusenvis av år. Men det er noe sånn det er da. Og spørsmålet er hvor mye snakker man egentlig om det her, ikke sant? Skal man miste testosteron når man er i 50-årene, altså? Det er ikke jeg klar for. Nei, men du kan jo bare gjøre som Joe Rogan og ta masse testosteron, kan du ikke det? Jeg møtte på en 29-åring, husker jeg, som skulle som pokerlager her, han skulle vise meg testosterontilskudd han tok, for han hadde sett på Joe Rogan, som da på det tidspunktet var 15 år eldre enn han. Så du kan jo vente litt, da, for hvis du ikke greier å produsere den testosteronen selv, og du skal være mann, liksom, da er det bare en poser, og en pleaser kanskje også. Da kan du bare gi opp egentlig, altså. I hvert fall hvis det er 29 og skal begynne med testosterontilskudd. Ikke sant? Det er ikke sånn det funker. Og noen produserer testosteron til de er kjempegamle. Se på Arve Tellefsen, han fikk jo unger og greier og ble gammel han. Så, og jeg har jo kjent Arne Næss, og så er jeg sikker på han drev med boksing og mye i 80- og 90-åra sine. Så dette varierer jo, og det kommer jo litt an på hvordan du tar det, men det jeg var ute etter da, Frank Herbert i de 2 siste bøkene. Så ble han fanget litt inn i feministbevegelsen på slutten av 70-tallet og begynnelsen av 80-tallet i USA, som var ganske voldsom. Og det er jo relativt, men det var en militant feministbevegelse også, som handlet mye om frioppdragelse og en del sånne ting. Og det der ser man åpenbart i de 2 siste bøkene. At her er det current affairs som påvirker han, og hvis man leser intervjuer med både Frank Herbert og sønnen, så ser man også at kona i større grad hjalp han med å skrive bøkene på slutten, de 2 siste. Så du kan se nesten USA på starten av 80-tallet i de 2 siste bøkene, og at det har skjedd en sånn liten flipp der kanskje til og med, da, hvor han Frank Herbert ikke er den der osende, spennende mannen, men han har transcendert og blitt en gammel vis, men veldig medgjørlig forfatter, Så men jeg vil uansett holde Dune-bøkene, de første 3, men det er 4-eren som er den store stjerna, altså. Herregud. Tenker du at en mann må akseptere og transcendere til å bli en gammel vis, ikke fysisk lavtesto fyr som da byr på kunnskap og videreføring av kunnskap? Er det det som er mannens du vet hva jeg tror? Nytteverdi et post 60, liksom? Post 55, post 50. Vet du hva? Jeg tror det blir som det blir. Det blir som det blir. Og det er bra nok. Fordi det er ikke nok for meg. Ja, men altså ta meg da, jeg har passert 50. Ja. Jeg har jo testosteron som da jeg var 30 år. Men jeg driver jo og bryter og med selvforsvar og sånne ting som jeg vet jeg liker, som er godt for meg. Det vi ser er når menn eldes mest i livet. Det er 2 tidspunkt. Det er midt i 40-åra, mellom 45 og 50, og så er det midt i 60-åra. Dette er en forskningsrapport som jeg leste, som kom i fjor, veldig bra rapport egentlig, står på forskning.no. Men det er veldig interessant å lese rapporten. De knytter det direkte til alkohol. Det er de 2 tidspunktene i livet hvor menn drikker mer alkohol. Altså alkoholkonsumet øker. Okay. Og det er jo litt et resultat av denne overgangsalderen. Men i 60-åra kan man også forstå, for hvis du begynner å ikke henge med, eller være like skarp før, så er det mange som ikke takler det. Og det er jo, det synes jeg er et tema som ikke snakkes nok om egentlig. Men alt for lite egentlig. Det er et viktig samfunnsproblem. Eldre menn som tar livet sitt. Jeg vet ikke om du kjenner til mange, men jeg vet om det. Flere som ikke vil, altså det er etterstup rett og slett. De vil ikke være til bry, det er det ene. Det er også noe av det gamle. Men de takler ikke å bli eldre. Og så er det kanskje en grusom eldreomsorg, kanskje. Men så er det mange eldre som kompenserer med alkohol. Jeg har en mor som jobbet som sykepleier med gamle på slutten av sitt arbeidsliv, og hun var fascinerende å høre fortelle, da. Dette er jo 15-20 år siden, men fascinerende å høre fortelle om hvor mange menn som ikke takler å bli eldre, men reagerer da med vold og sinne, aggresjon og enormt økende alkoholkonsum. Og jeg kjenner en annen kar her i Bærum. Han har barn, døtre, som opplevde at bestefar ikke vil se barna sine.
Og hvorfor vil ikke bestefar se oss? Er det noe gærent på oss? Tenker jo de selvfølgelig. Ja. Og det vanskelig å forklare til dem at, ja, men hør nå, han blir så stresset når dere rundt, og alle snakker i munnen på hverandre, han får ikke med seg at han hører ikke like godt. Jeg husker mora mi fortalte, vi fikk så ny greie her ute på Eldrehjem, ikke så langt herfra. Det var ny teknologi som kom, da. Det var ikke så komplisert, nå gjør de fleste det, men du kan rense ørene dine, ikke sant? Med sånn stearinlys, eller det er forskjellige måter å gjøre det på da. Ja. Så vi visste at mange av disse gamle mennene, det var bare tatt Q-tipsen, det var dyttet mer og mer inn i øret. Ja. Så det er bare liksom 10 år med gørr inn i øregangene. Ja. Og så når vi fikk ut det da, og mora mi sa det var ganske ekkelt altså, når de så hvor mye som kom ut, så plutselig hørte det mye bedre. Jeg tok ut noen klumper av ørene i 30-årene. Ja. Og jeg mistenker at jeg klumper igjen der nå, og da var det som først fastlegen prøvde å pumpe ut dette med vann, en sånn der vanntrykk, det er jævlig vondt. Og så endte man at jeg kom til et sted hvor du egentlig bare setter deg ned i en tannlegestol, så er det bare et apparat med en ekstremt tynn, ekstremt lang nål, som går langt inn i øret ditt, Okay. og bare pirker ut, og jeg er ikke kødd engang, i løpet av 5-6 sekunder så pirker den løs en sånn her klump, hvis du har tetta igjen dritten, drar det ut. Ja, litt, helt smerteløst, helt risikofritt, så å si. Så det var, og da hadde jeg ventet meg til skjevheten i hørselen, at da fikk jeg lik hørsel, men den var ikke kalibrert i hjernen min, så jeg hørte ekstremt godt på det ene øret, så jeg ble jo sånn, oi! Hvor lang tid tok det før det rettet seg til? Det gikk faktisk veldig kort tid. Ja, ok. Ja. Så det er jo han riksmeklingsmann Webster, han er død nå da, sunnmøring, han sa det så fint en gang, at det beste menn kan gjøre når de blir eldre, det er å utvikle selektiv hørsel og subjektiv hukommelse. Jeg glemte vektløfting da. Kanskje, eller boksing som Arnes snakket om. Ja. Men tenk deg da, altså vi har en grusom eldreomsorg i Norge når vi snakker om verdens rikeste land. Det er jo ekstremt dyre frisørtimer, det er så mange kommuner som skal tjene penger på disse gamle, og de klipper dem en gang i uka liksom, bare for å fakturere, for å få noen inntekter, fordi jeg har 2 tanter, hun ene har spart for å ha penger til hun kommer på gamlehjem, eller har liksom penger på sine eldre år, og hun andre er minstepensjonist. Det er ingen forskjell. Og de går med bleier alt for lenge på for å spare penger hele veien, ikke sant? Og de har mange av disse som jobber der, forstår ikke ordentlig norsk, og det er litt sånn skummelt, fordi det er ikke den veien samfunnet, det er ikke bedre, ikke sant? Men også, samtidig så drukner da byråkratiseringen drukner alt, og lederlønnene øker så vanvittig mye. Så det er jo det er dette med fedme. Det er bare blåser ut av alle proporsjoner, ikke sant? Men vi hadde en prat her i podden her senest i går. Altså, la oss si Kina, Korea, Japan, bare for å ta det igjen, Asia. Kalle det Asia da, for å virkelig bare ta det grovt. Så er det den eldre i Vesten, hvor vi da egentlig bare sender nei, jeg tenker ikke så veldig mye mer, altså. Det er det som skjer. Hvor vi egentlig, det å sende sine foreldre på gamlehjem, bare det ideen at vi faktisk bare gjør det, i stedet for å dyrke liksom både oss selv, vår egen fritid, individualismen, mens i Asia, nå vet jeg ikke liksom, ratioen der på å sende foreldrene sine på eldrehjem, om det er som økonomiske hindringer, at man er mye mer familieorientert, kjernefamilie, kollektivistiske. Men det at vi sender foreldrene våre på gamlehjem i stedet for å ta vare på de under vårt eget tak, hvor hører det egentlig hjemme i en vestlig tradisjon? Nei, men er ikke det samme med short attention span? Da? Det er jo dette med industrien, altså det er så mange sånne store industrielle kompleks som styrer hånd i hånd med styresmakter, som ser det som en fin måte å styre på. Dette er jo også big tech, det er jo mange av de samme eierne som sitter på toppen. Den 1% som vi snakket om i sted. Jeg synes dette er sånn som big tech og internett med kortere attention span, og så skaper bare mer overfladiske mennesker, som da er mer opptatt av å selvrealisere seg selv enn å ta ansvar. Så det er en ting som øker i livet, mer enn mye annet, og det er plikt. Plikt er noe man får mer av med livet. Ikke sant? Dine barn har krav
på å se besteforeldrene sine, og besteforeldrene har krav på å se barnebarna sine, bli kjent med dem. Og det må du sørge for. Og sånne ting øker i livet. Men er det historisk umoralsk å sende foreldrene sine på gamlehjem? Burde man ta vare på det selv? Nå har vi gått vekk fra dette klansamfunnet og familiesamfunnet i Nord-Europa. Den katolske skikken er jo mye mer viktig, hvor vi ser blant annet at i Italia bor jo menn hjemme til de er i 30-årene, ikke sant? Og mamma er kjempeviktig og sånn. Og det er klart at katolske familier da, så blir det jo mye, det blir en helt annen greie, ikke sant? Ja. Mens her blir det sånn kostnadsspørsmål og alt mulig. Men vet du hva, jeg tror feilen er nedenfra opp hos de som er yngre. Og dessverre så har da litt problemer med disse to generasjonene, millennials og Gen Z, som ikke vet om noe annet. Og dette med plikt krever jo at man tar ansvar. Det er jo en kjempeutfordring. Og så har du da Big Tech som legger opp til at altså jeg har sammenlignet med amerikansk sexindustri, fordi det er ganske mange likheter med det. Du skal ha 20 seconds of fun. Det er short attention span, ikke sant? Og det er jo sånn som amerikansk pornoindustri på nett handler om også, ikke sant? Der har de the US handjob industry, som it's leading the future down the drain, literally. Altså, det er en sånn der når man ser på hvem som, det er mange av de samme eierne også, som styrer alle disse Pornhub, alle disse sidene. Ja. Og det er en forderving av vår sjel. Ja. Men det er også en form av du egopiker. De prøver å egopike en hel generasjon, eller flere generasjoner kanskje. Og hvordan skal man greie å elske med sin kjære, når man er vant til, når man har hatt porn addiction, basert på internett da. Som er bare basert på 20 sekunders sykluser, ikke sant? Jeg synes det var det feilfokus på hele pornoindustrien og nettpornoen og alt dette her med liksom nei, la meg trekke tilbake, ikke et feilfokus. Selvfølgelig er det veldig mange offere og borderline slaveri og utnyttelse av unge kvinner inn i den industrien her, selvfølgelig. Men den problematiseringen der har kanskje overskygget i stor grad det avhengighetsaspektet. Fordi med sånn, hvem er det man skal, hvem er det som er offer her? Jo, åpenbart altså kvinner som blir lurt inn i dette her, forført, det er penger og så videre, men man ser jo i dagens pornoindustri, så har jo kvinnene tatt eierskap, altså du har jo... På grunn av Pornhub? Nei, OnlyFans, hvor de da på en måte, de kan hoppe over dette mellomleddet Pornhub og disse selv og produsentene som har tjent penger på dem, og hoppe rett over på OnlyFans, sette prisen selv, diktere hvor mye hud, hvor mye sex, hvor mye erotikk, og bli din egen businesskvinne gjennom OnlyFans. Og det er bare sånn... Du sier at det er bra, ja? Ja, jeg sier jo bare sånn, ja, ok, så kvinner i større grad var mye offer for pornoindustrien, men nå har de mye regien selv. Det jeg tenker som er et offer ved siden av kvinnen før i den gamle pornoindustrien, er jo konsumenten som jo da med den skal vi si beskjedne, pikante, litt delikate pornotilgangen man hadde gjennom stillbilder og blader og den begrensede VHS-kassetten, det begrensede tilgangen som gjorde mer som et slags krydder i hverdagen som ikke definerte noen som helst nesten tanker om forventning, seksualitet og hvordan det er, til det her enorme tilgangen, det er fri tilgang, 24/7, og at avhengigheten av porno er hovedproblemet, dopaminskuddet, at i det øyeblikket du kjeder deg, i det øyeblikket du møter motstand, får et eller annet stress, eller at det skorter med partneren, det er ikke noe sex ute og går, så er det ut der, enten fordi du faktisk er kåt, eller at du rett og slett bare går ut der bare for at du har ikke noe bedre å gjøre, og ender opp i en sånn loop at du gjør det flere ganger for dagen. Og det er bare sånn den der avhengighetsbiten er veldig lite pratet om i forhold til mange kvinner som blir utnyttet. Det burde vært like mye pratet om. Jeg er helt enig. Jeg hjalp en kjent norsk musiker tidligere år med å bli kvitt sin porno-addiction. Vet du hva jeg gjorde? Jeg lærte han om det å være dragedreper. Altså for vikingene, hva det ville si å være en dragedreper. Og han ble kvitt sin addiction. Hvilken sjanger snakker vi da? Dragedrepersjanger, eller? Musikk.
Åja, nei, vi kan ikke utlevere. Synth-pop fra 80-tallet? Jeg kjenner mange musikere, altså. Men jeg bare nevner at det er en kar som virkelig hadde et problem, og kan komme tilbake for å få hjelp til alkoholaddiction, for det er også et problem. Og det er ikke så rart, mange musikere er jo i miljøer hvor det blir påspandert ting helt til alt alkohol tilgjengelig. Hvordan skal du greie å beherske deg, ikke sant? Ikke gå rundt og la disse dragene spise deg opp. Så det må du bare si fra hvis du vil høre om hvordan man kan bli en dragedreper. For det rusavhengigheten du ser jo den fysiske, psykiske straffen du får i etterkant av rus veldig tydelig og veldig kvantifiserbar og kurerbar. Ja. Og lett å få oppdage. Det er vanskelig å skjule rusmisbruk for dine medmennesker, men pornoforbruket er så å si 100% usynlig. Ja, bortsett hvis du har samboer eller kjæreste, da. Ja, selv for de. Det kan være liksom et dødt samliv, ikke sant? Ja, det er sant. Ja. Så det som blir attribuert til helt andre ting. Stress og... Ja, det jeg synes litt trist når jeg ser, og igjen da, nå snakker jeg som historiker, så jeg ser jo en del mønstre, og dette jo debattert blant mange, hvordan big tech, men også veldig mange samarbeider om å ha en sånn verden hvor du bare blir mer og mer avhengig. Nå igjen, vi nå nettopp ferdig med 3 dekadente tiår. Vi på vei til noe nytt, så dette her kommer til å løse seg, tror jeg. Vi kommer til å ha helt andre type menn og kvinner når det gjelder avhengighet i fremtiden enn det vi har hatt. Men det hjelper jo ikke nødvendigvis for de som sliter med addiction. Og uansett hva det om det porno, eller det sukker, eller koffein, eller trening, eller sexavhengighet, ikke sant? Det jo masse. Men det å bli en dragedreper, og du dreper ikke dragen, Wolfgang, det viktig å si. Men det å bli en dragedreper, sånn som vikingene så på dragedreper, det ganske kult. Ja, hvordan blir man det da? Kort sagt. Det finnes... Jeg har prøvd å se litt på hvordan jeg kan liksom lage det som en metode, sånn at andre kan ta det med seg, bruke det, men også kan det spre seg, så kan det hjelpe andre videre. Og det handler mye om mind over matter. Det handler mye om det jo mange dragedrepere. Apollon var dragedreper, Zeus, Thor med hammeren, Olan Hellige, Beowulf. Det morsomme med Olan Hellige. Han i mange av våre eldste kirker, så han karvet ut i tre. Står han der. Og han står ofte på en drage. Foten på en drage. Og så ser ansiktet på dragen. Det hans eget. Så ansiktet hans der, og så står han på en drage, og det ansiktet dragen. Ja, så det en kamp mot deg selv? Ja. Poenget dine indre demoner var ekte demoner for våre forfedre. Og de hadde gode metoder og sterk symbolikk for å håndtere det. Ok? Det var 3 drager. Og hvis man forstår hvordan de 3 dragene virker på deg, så kan du greie å bli en dragedreper. Ok? Den første dragen, og nå vi i nordmetologi da, men dette synes jeg litt sånn spennende å se på, fordi dette udødelige eller tidløse problemstillinger som alltid kommer til å være hos mennesker. Det handler om at makt kan gå til hodet, makt korrumperer, og hvordan du skal greie å finne en balanse. Men det handler også om avhengighet. Uansett hva det gambling, altså hva det skal være. Og hos vikingene så de denne verden var delt i 3. Du hadde gudenes verden, hvor det da en Bifrost-bro, som var en sånn regnbuebro, som de også har i India, hvor du da kunne passere den broen. Hvis du går gjennom disse portalene eller gjør de rette tingene, så kommer du over i gudenes verden, og da kan du drikke av Urd sin brønn, for å forstå mer om fortid, nåtid og fremtid. Ok? Midgardsormen, og Midgard, det verden som rundt oss, som vi ser nå, ikke sant? Midgardsormen, han rundt oss, biter seg selv i halen. Hans viktigste oppgave, det å tilsløre øynene våre, så vi ikke ser det hellige. Ok? Så sammenlignet da nå i dekadente tider, eller i sosialdemokrati i Norge, så skal vi liksom hate kristendom og Gud, eller det hellige. Og det egentlig det, dette en kamp om det hellige. Sånn som fortidens mennesker så det. Så hvis Midgardsormen har gjort jobben sin, så du ikke ser det hellige, da spørsmålet, forsvinner demonene også?
som altså, de visste om 2 pyramider. Det en visdomspyramide, som du kan søke opp til gudenes verden for å få mer visdom. Odin var obsessed, for å bruke et flott engelsk ord. Altså, han var helt fullstendig opptatt og oppslukt av visdom. Hang på et tre i 9 netter, offret øyet sitt for visdom. Men det gjaldt jo vikingene også. Vi må ikke se på vikingene som sånne idioter. De var kjempeopptatt av visdom. Og nå vi inne på nøkkelen, kjernen, sånn som dette min tolkning selvfølgelig som historiker, men jeg synes man kan dra mye, altså det som har virket for oss før, vil definitivt virke for oss igjen. Og spesielt da, og dette handler jo boken var 12 000 år om også da, også kollektivt som samfunn. Men når det gjelder avhengighet, så må vi vite om at det en drage rundt oss, sånn som vikingene så det, som vil at vi ikke skal se det hellige, uansett hva det hellige Om det hellige i oss, overalt rundt oss, i landskapet vårt, ikke sant? Naturen, eller sånn som kristendommen etter 3. århundre, så på kristendommen, og Gud, og det hellige. Så det dragen nummer 2, og han den viktigste dragen. Det styggen på ryggen. Hans navn, det Fafnir, og ordet betyr omfavne. Ikke sant? Fafnir, han omfavner deg. Og Fafnir, han da styggen på ryggen, visker i øret hele tiden og sier, kom igjen, ta en til, det har du fortjent, ikke sant? Ta litt alkohol, ta litt sukker. Du har fortjent det. Og hans viktigste jobb å gjøre deg til en slave for dine lyster og laster. Ok? Han sørger for at du blir svakere og svakere i din sjel, og mer tilbøyelig til å bli med på hva slags en kortsiktig moro det skal være. Han ødelegger balansen så det kommer i ubalanse. Og han veldig interessant, fordi du kan si Richard Dawkins, at ikke han i rullestol, ikke sant? Richard Dawkins, han Gud død. Han jo en veldig god, han snakker da, han gjør en veldig god jobb for både Midgardsormen og Fafnir egentlig. Han sier kun det vi ser rundt oss, som vi kan ta på, som vi kan prøve å falsifisere hypoteser og antiteser, det ekte. Ingenting annet eksisterer, fordi det ikke falsifiserbart, det ikke mulig å bevise. Så dermed det bare det vi ser. Og det fint det. Da kan han leve i Midgard. Men han vil ha Fafnir rundt seg, som hele tiden her, og du kan være så viktoriansk i din væremåte i England, da, eller du kan prøve å være så kristen og gå den gyllene veien, men du vil alltid ha dragen rundt deg. Og Fafnir kjempeskummel, altså. Men du får respekten til Fafnir hvis du greier å holde ham på avstand. Det først da han respekterer deg og lar deg være. Ikke sant? Og det litt spesielt. Og Fafnir viktig å vite om, fordi alle kjenner til styggen på ryggen, tror jeg. Og hvordan han kan snakke til deg. Men så kom poenget da, det en tredje drage. Og når Fafnir har gjort jobben sin, det altså en visdomspyramide, men det også en maktpyramide. Og det disse pyramidene som diametralt motsatte. Maktpyramiden går nedover. Da jeg kom ut altså foreldrene mine flyttet fra Vestland til Bærum da, og vi har litt samme historie du og jeg der, ikke sant? Jeg vokste opp med et veldig ekstremt konkurransesamfunn, mye idrett også da, men så jeg var den første som nådde en årslønn på 1 mil da jeg gikk ut i arbeidslivet, fordi jeg trodde det var sånn det skulle være. Men så sluttet jeg, og reiste jo rundt i 2 år i stedet, da, for det var et eller annet som kjente at liksom, det ikke dette jeg skal gjøre. Men det var veldig spesielt å da opplevde jeg mye drager, altså, og mye av det der jeg snakker om nå egentlig. Og jeg trodde karrierestigen gikk oppover for meg. Den karrierestigen går nedover. Og jeg kan spørre deg, du har jo møtt mange mennesker og mange maktmennesker. I toppen, altså jeg snakket om visdomspyramiden som går oppover, og så det maktpyramiden som går nedover. I toppen av alle maktpyramider, og da snakker vi om alle hierarkier, så vil det alltid være flere narsissister og psykopater. De karrer seg oppover, og når de kommer opp, så vil de promotere flere av sine egne. Og det gjort forskning på det her, over tid. Hvis dette fortsetter over tid, så kan hele organisasjonen bli psykopatisk i sin natur. Og dette her mulig å bekjempe, å finne en balanse. Det finnes mange gode ledere som jobber med dette her, men da må man ha dybde, og ikke et grunt, overflatisk, fasadebasert samfunn eller organisasjon, eller for mange av de menneskene. Og der kommer den tredje dragen inn. Når Midgardsormen har gjort at de ikke ser oppover, og Fafnir
har gjort deg til en slave av denne lyster og laster. Så kommer den tredje dragen, og det Nidhogg. Navnet sier seg selv kanskje, Nidhogg, sånn som nidkjær og nidstang, og som vikingene brukte mye, ikke sant? Nidhogg, han drar deg ned i spiralen, nedover og nedover, for du har ingen forsvarsmekanisme lenger, det har Fafner hjulpet til med, og han fyller hjertet ditt med svart guff og faenskap, og det da dødssyndene kommer fram, ikke sant? Hat, vrede, misunnelse, sjalusi, du kan bli en morder, du kan utagere seksuelt, eller hva det skal være i alle retninger, du kan være så narsissist som bare det, du kan ha hovmod, som aldri står for fall i ditt eget hode, du kan fly for nært til solen, du har ikke balansegang, du helt, kroppen bestemmer, hodet bestemmer ingenting, mind over matter. Dette en del av den sterke symbolikken som de hadde i vikingtida, for å greie å ha den balansen. Dette som jeg sa, udødelige sannheter. Dette det tidløse, som alle mennesker som søker visdom vil trakte etter. Dette mye av det samme vi finner andre steder, hvor indoeuropeerne og skandinavere etablerte seg. For det en del av vår felles norrøne mytologi og våre moralske fortellinger, som du finner i buddhismen og hinduismen, fordi de i slekt. Så det mange måter å se det på, men i den nordeuropeiske krigkulturen så dette med dragen og dragedreper, sånn som Beowulf nevnte, det handler veldig mye om det å ha mind over matter. Og det å bli venn med dragene, du dreper aldri dragen, men du får hans respekt når du greier å ha han på avstand, og så du ikke redd for han. Og for å sette det litt mer sånn praktisk, da, jeg føler virkelig at jeg en dragedreper. Jeg har ikke noe problem, men altså, folk forskjellige. Noen, det ikke så lett for andre, ikke sant? Tenk på filmen Trainspotting. Ja, han ene i Trainspotting, hvis du har sett filmen, han ene med lyst hår, som han bare, når alle skal slutte med heroin, ja, da slutter han også, fordi det lett for han å slutte. Han bare slutter, så går han ved siden av meg. Ja, ikke sant? Det forskjell på folk, da. Poenget mitt at du kan ikke bare leve den renne sti, være sånn born again Christian, som han George Bush Jr. ble. For da det bare, altså dragene vil være der likevel. Du kan ikke bare late som at dragene ikke eksisterer, og så ordner det seg. Gå den rene sti. Poenget du må kjenne balansegangen. Du trenger ikke være redd for, når du en dragedreper, så trenger ikke være redd for å drikke alkohol. Men du greier å stoppe. Du blir ikke til den siste ølen drukket etter at de har stengt, og gå igjen da. Og jeg tror, for å oppnå dette her, så må man ut på en personlig reise. Jeg tror man må ha opplevd ekte motgang, som både dyp og eksistensialistisk og nesten døden nær. Man har vært gjennom et brudd, man har blitt sveket, bedratt, alt mulig rart, før man faktisk greier å fri seg fra disse lenkene, som rett og slett designet litt for at vi skal forbli i disse lenkene. Og jeg synes mange mennesker de lever så mye etter forpliktelser, forventninger og formaninger, helt fra det i alt for ung alder, som de gjør til sine egne forpliktelser, forventninger og formaninger. Og så kommer man inn i tidsklemma, og etter hvert småbarnsfella, og tidstyver overalt, og du har ikke egne tanker, knapt, før det i slutten av 30-åra, når alt skjærer seg, og du greier å komme ut av en krise, og vokse på det. Og først når du kommer så langt, at du setter pris på de som ville deg vondt, og du takknemlig og kjenner på ydmykhet på din personlige reise, da tror jeg du kan bli en dragedreper. Og det var mange ord. Var det greit, eller? Det her må du bare editere ut, altså. Det foredraget her kan du bestille ved å sende meg en mail, eller... Dette var jo et foredrag i seg selv nesten da, dragedrep-foredraget. Ja, men det viktig for meg, fordi jeg hjelper, som jeg nevnte, jeg hjelper folk med dette her, og det virker, altså. Uansett hva slags avhengighet du har. Jeg likte analogiene. Eller metaforer, var det riktig? Jo, men det ikke mine. Dette jo vært brukt, jeg forteller nå, har vært brukt i tusenvis av år, men det en grunn til at vi har glemt det her. Det en grunn til at vi ser på det som sånne gamle sannheter som ikke gjelder lenger, i hvert fall i dekadente tider. Det en grunn til at vi har, som vi skriver om i denne flotte, fine 12 000 år-boka vår, det jo en grunn til at når vi ser på makt og maktmisbruk, så ser vi på at det som de kaller for norskningspolitikk oppe i Finnmark, det kaller vi på Vestlandet for fordanskningspolitikk, men metodene har alltid vært den samme, og det med alkohol, de har forsøkt å forderve oss. Apropos Kokebjørn-boka, som handler mye om det. Hvor mange familier og liv
som blir ødelagt, og hvor mye traumer lever i arv. Det nesten sånn at for å koble og connecte oss tilbake på det våre forfødre og formødre har hatt som en kjerne, så må man komme seg forbi de traumatiske århundrene som i denne forbanna dansketida, som har fordervet så mange mennesker. Det som vår skyggeperiode? Alkoholmisbruk og danskeperioden? Organisert, målrettet alkoholmisbruk, som en sykdom og pandemi, absolutt. Men igjen, altså, jeg preker ikke, jeg ikke noe teetotaler og preker sånn total avholdsalkohol, jeg gjør ikke det, altså. Men jeg har jo vokst opp sånn som jeg vokste opp, og bare kjøpt sånn at jo, du skal på fylla, du skal drikke av, du skal lære deg å finne en balanse som funker for deg, og alt forskjellig, og uten, totalt ukritisk, ikke sant? Ja. Feste og alkohol og alt mulig. Men det, herregud, jeg har kjent på dragene. Og det jo en ting som Carl Jung snakket om da. Beware of unearned wisdom, sa han. Riktig nok ikke på engelsk, men det det jeg har det. Altså, pass deg for ufortjent visdom. Eller, altså, du må ha opplevd skitt. Det ikke noe snarvei til denne sannheten jeg snakket om i Oscar, i gudenes verden. Du må ha opplevd litt skitt. Og det ikke sånn at du skal søke skitt heller, for da pusher du. Det blir også ubalansert. Ja. Du må greie å ha tålmodighet og si at det kommer når det kommer. Da. Men vi lever i en avstumpet og følelsesverden, og det en mening med det. Det det jeg prøver å si. Og det masse virkemidler for å gjøre oss avhengige av enten det skal være porno eller skjermer spesielt. Altså, jeg nevnte Fafner. Han har jo en fantastisk tid nå. Det har vært aldri flere mennesker på jorden som mer avhengige av skjerm. Og du tror kanskje at når den skjermen lyser opp ansiktet ditt, at det gir deg positiv energi, men det motsatt. Bak der så dragen Fafner og suger ut livskraften din. Sakte, men sikkert, litt etter litt. Det sakte selvmord. Og det var det som jeg nevnte, at for 20 år siden så brukte vi internett for å slippe unna hverdagen, og nå bruker vi naturen, flere og flere, for å slippe unna internett. Det vil jeg anbefale. Det jo et minimumsbruk av telekom som må være bra med tanke på sosiale relasjoner og ikke miste den biten der at det kan jo være at det utenforskapet som voksen person ved å ikke ha skjerm, ikke ha mobiltelefon, også kan gi noen negative ringvirkninger. Jeg tenker det jo kanskje en sweet spot der. Jeg over på dum-telefon nå. Ja, ikke sant? Ja. Så, og det rart det ikke finnes flere av dem, altså. Det hadde vært så bra å ha flere. Jeg har selv sett etter en sånn dum-telefon som jeg kan ha som tåler litt. Men de har jo sluttet å produsere det. Nokia hadde en veldig bra en, husker jeg. Ja. Jeg synes det sånn der, så lenge jeg har ansvar for 2 små også, så det sånn være tilgjengelig for de, skulle det være med uten at det på en smarttelefon, men det også en sånn bakom sånn unnskyldning for å være tilgjengelig 24/7 da. Ja, og så må det jo være tilgjengelig på disse appene da, for alt skal jo være gjennom skjermene nå, ikke sant? I et stadig mer papirløst samfunn. Barna mine ikke på apper, vet du. Nei, nå venter jeg med skolen. Ja, riktig, ja. De forventer at du skal liksom melde inn fravær og se beskjeder. Jeg bare sier nei. Ja, det der litt... Nei, det hele litt lurvete, jeg synes det lukter. Men igjen, dette også litt typisk for den tid vi lever i. Vi på vei til noe nytt, det liksom det som poenget mitt. Og den nye tiden jo ikke lineær, dette jo bare sirkulært. Så det beste vi kan gjøre å bruke det som har virket for oss før. Og for oss, som vi snakker om i boken vår 12 000 år, så det 4 ting som her i Norden har vært veldig, veldig viktig for oss. Og det ene vår tilpasningsevne, som helt rå. Altså. Og så har vi en utholdenhet, som det kanskje litt dårlig ord, tæl, eller grit, veldig bra engelsk ord, som kanskje passer litt på det. Men så det også et fokus på teknologi og innovasjon, som vi ser i alle tidsaldre. Og så det 4, det tillit, tillitssamfunn, og en samarbeids- og delingskultur, som skaper et mindre hierarki enn andre steder, hvor det varmere, og det større populasjonskonsentrasjoner, befolkningskonsentrasjoner, sånn som i Sør-Europa. Poenget mitt bare at vi så langt nord, og vi har hatt det som overlevelsesevne i tusenvis av år, og det ser vi også, fordi folk har blandet seg her. Hver gang det kommer noen som skal tak i ressursene oppe i fjellene våre, eller i havet, så får de ikke tak i det uten å blande seg med de som der fra før, for de trenger know-howen, fordi vi så langt nord, og det litt ugjestmildt her. Og det ting som har virket for oss før, og det jeg overbevist om ting som vil virke
viktig for oss i årene fremover. Så vi ser litt med lange linjer, men da må vi få huet ut av ræva og slutte med disse 20 sekunder timespan og short attention span, hva det heter for noe. Og bevege oss bli med på, gi oss litt hen i den veien vi går. Men når vi ikke engang greier å se, når vi ikke søker visdom, når vi har flere poster og pleasere, når vi på skolen har gutter og jenter som lever i totalt forskjellige verdener, så gutta vet ikke hvordan de kan prate med jenter. Og motsatt. Altså, det jo et kjempeproblem. Jeg har barn på ungdomsskolen. Det et kjempeproblem for veldig mange unge, som jeg snakker med i hvert fall. Jeg vet ikke hva jeg skal si til damer, jeg har aldri snakket med dem nesten. Det noe helt annet enn det vår barndom. Ja. Hvordan skal man snakke med damer da? Hilsen for gutt 15. Ja, ikke sant? Vet du hva? Jeg tror det alltid vil være behov for mennesker som fair, ordentlige, som vet forskjell på rett og galt, og som har integritet, og som velger å være ærlige enn å lyve. Det vil alltid være bra. Og det vil alltid være behov for en gentleman. Så lenge man søker det, og søker visdom, og tør å være seg selv, og ikke gir seg hen og blir en poser, eller en pleaser. For da blir det hele systemet og alt, og internett og big tech, og alt lagt opp til at du skal bli den største hora, hvis du først går på det løpet der. Da må du ta noen skritt tilbake, og finne noen metoder som funker for deg. Og så kan man ikke pushe for mye heller. Ikke sant? Det ingen liker noen som pusher for hardt. Og det gjelder jo ikke minst gutta. Så man må slutte å tro at man som 15-åring kan gjøre som man i barnehagen og bare være slemme mot damer eller løper på dem og dytter dem, og så får man oppmerksomhet. Man må slutte å lese bøker som The Game, som var så populær for noen år siden, ikke sant? Men det også en del av den dekadente tiden. Been there, done that. Ikke sant? Det helt forferdelige greier, ikke sant? Men sånn det bare. Det en del av det skal være. Men der hvor vi skal, der skal det ikke være. Det her jo folk jo sånne som mange av disse som heier på Donald Trump i USA, de tror at de kan bare fortsette å blåse opp ballonger da. Men jeg som historiker ser jo at det noen små kriser som går på sykluser, og det noen større kriser som går i sykluser. Og det noen finanskriser som går i sykluser. Men den største krisen av dem alle, synes jeg, som vi snakker opp i denne boka her, det jo denne 1500-årskrisen, som Ragnarok, Fimbulvinter. Og det cirka hvert 1500 år. Og det var en for 1500 år siden, og det var en for 3000 år siden, og videre bakover. Så det jeg prøver å si at det som skjer ute i verden nå, det skal skje. Det smarteste vi kan gjøre, det å bruke vår tilpasningsevne og bare akseptere det. Og det gjelder ikke minst byråkratiet vårt. Fordi det for ille nå. Vi har en sykeliggjøring i samfunnet, samtidig som vi har en voldsom korrekthetskultur. Vi har et pågående opprør mot korrekthetskulturen også nå, som ledet av mange kvinner. Og det synes jeg naturlig, kanskje, fordi det går verst utover dem, føler jeg. Det var ikke overraskende at det mange langrennsjenter, synes jeg, som ute nå. Altså Frida Karlsson var ute for noen uker siden, så jeg, og sa, hvorfor granskauen skal jeg drive og trene så mye med at jeg har disse regimene? Jeg har ikke et fritt liv, jeg har ikke frie tanker. Kan vi ikke bare ha det litt moro og leke litt? For det det som jeg tror gjør meg god. I stedet for bare å følge det der til punkt og prikke. Hvorfor kan du ikke bare gjøre det? Jo, det det hun spør da. Jeg har ikke giddet å lese kommentarene. Men, eller Helene Marie Fosseholm, hun la opp i forrige uke, 23 år eller noe sånt, 24 år. Hun sa, nå skal jeg feste og more meg for første gang i livet. Ikke sant? Så det liksom sånn, eller sånn, ta likestillingsdebatten, og at tradwives en greie, ikke sant? Jeg så på debatten da med hun After Nerdrum, og der var en advokat som var veldig voldsom mot henne da, og kanskje fordi hun har levd lenger og høyt oppe i byråkratiet, og snakket om at kjærlighet og omsorg, det veldig bra, men det betaler ikke regninger. Og det synes jeg den store feilen. Vi fanget i tidsklemma i småbarnslivet og i hverdagsstresset. Det ikke sånn vi skal ha det. Jeg savner maktperspektivet i den debatten der. Men dette hele det der betale regninger-argument, altså hele... Og den største tabben du gjør som kvinne å ikke jobbe, ikke gå kjapt ut i arbeidslivet, egentlig basically bare få barn, i seg selv en kjempestor individualistisk tabbe. Og der det jo, her går det jo et eller annet fullstendig gærent med tanke på, skal man legge opp livet sitt og økonomien sin og jobbe i tilfelle man A får lyst til å gå fra partneren sin, eller B
blir forlatt. Ja. Det det som hele clouet her, og jeg forstår ikke at det skulle finnes noen I hvert fall moderne forhold hvis man da sier jeg kjenner min feminitet, jeg kjenner mitt kall, og jeg vet hva jeg har lyst til å gjøre. Jeg har ikke lyst til å være 169% ansatt I denne her advokatfirmaet. Jeg har ikke lyst til å jobbe så mye for arbeidsgiveren min. Jeg har lyst til å jobbe for familien min. Det et valg jeg gjør. Og hvordan man setter opp den økonomiske modellen der hjemme da, I stedet for å overformyndre hele greia og si sånn, du bør jobbe, du bør ta vare på det just in case. Så det sånn, ok, men la husstanden og fiks det med din egen mann, fiks det med din egen kone, hvordan ordner økonomien? Hvis hun skulle stikke eller du skulle stikke, så ha en deal på det. Altså, og det bare noe så fundamentalt som det, bare sånn, ok, hvis din partner skal være hjemme og tar en enorm økonomisk risiko, med det moderne økonomisk risiko, hvis så må man bare kompensere for det, sånn at det blir riktig I den settingen man I, så lett det, og da får man jo nettopp, I stedet for at du da går ut og chaser arbeidslivet til din egen slitasje, hvor mange kvinner blir ikke sykemeldt, fordi at liksom de orker ikke det presset, det psykopresset om å være med I karriereløpet. Det ikke bare kvinner, da. Det stod jo med Aftenposten her forleden at 10-15% av alle nordmenn har jo en eller annen diagnose, eller på et spekter. Altså, vi sykeliggjør mennesker som ikke passer inn I det stadig trangere nåløyet, eller den lille firkanten som vi skal være inne I, som jeg absolutt, jeg langt utenfor, det har jeg alltid vært. Men hvis vi ikke passer inn, så blir vi sykeliggjort, og må medisineres, ikke sant? Jeg synes det litt trist, men det som du egentlig snakker om nå, synes jeg, det at det en skjevhet. Det en stor skjevhet. Og det har vært målrettet på sett og vis også. Men jeg vil I stor grad si at det en skjevhet mellom det maskuline og det feminine. Og det I alle mennesker, altså, men også kollektivt I samfunnet vårt. Og der trenger vi en bedre balanse. Vi gjør det. Kvinner som menn. Nå snakker jeg ikke om maskuline som mann, ikke sant? Jeg snakker om maskuline og feminine. Og den skjevheten, den verre nå enn noen gang før I historien. Godt hjulpet at vi så mange mennesker. Da. Og det godt hjulpet av sterke pengekrefter som der, og som har felles interesser med de som styrer. Mer profitt, mer kontroll, mer makt. Men egentlig, de som gjør det der, disse politikerne, som jeg nevnte I debatten, da, altså de tjener mammon, som man sier I Bibelen, ikke sant? De tjener andre regimetro mennesker I et umenneskelig, enormt hierarki, hvor brød og sirkus viktigst. Og en forestilt luftspeiling nærmest av hva rikdom egentlig En annen som var I debatten I samme programmet var Julie Bøtkop, Erna Solbergs tidligere stabssjef. Hun hovererte litt, synes jeg, over disse damene som snakket om alternativer, og sa vi trenger mer arbeidskraft, ikke mindre. Men gjør vi egentlig det? Alt vekst? Det det jeg lurer på, og I hvert fall hvis vi aksepterer premisset at tiden ikke linear, men sirkulær, da alt vekst? Kan vi ikke heller hoppe av karusellen og tilpasse oss? Ok, men altså, vi trenger mer arbeidskraft, vi trenger mer vekst. Men vi har jo fødselsrater som jo fullstendig selvutslettende. Altså, hvor mye vekst det vi... Og så skal vi ta kvinner så hardt ut I arbeidslivet at det ikke tid til å lage barn lenger, det ikke tid til å være hjemmeværende mor. Så det på en måte hvor mye vekst vi snakker om på lang sikt da. Det er jo selvutslettende da. Og det der jeg synes også en skjevhet I feministdebatten, for det veldig mange som, det snakker vi om I boka vår også forresten, altså jeg skal ikke gjenta det kanskje, men at det mange som misforstår likestillingsdebatten og feminisme med det som egentlig klassekamp. Når det gjelder det her, for det dritkjipt for mange kvinner, men det jo utrolig mange menn også som lider av dette her også. Så det egentlig en klassekamp, for det en elite som skal bli rikere og rikere, eller berike seg. En globalisert maktelite som henger sammen. Og det litt sånn, Donald Trump, han var jo I FN nylig og holdt en tale og snakket om, da brukte han ordene den grønne skammen. Og da var det litt sånn kostelig å se, selvfølgelig på Dagsrevyen samme kveld, så vår tredje utenriksminister, Espen Barth Eide, på skjermen. Og så han veldig, veldig påpasselig med å si, nei, det feil.
Det feil. Men det feil? Alle vi som sitter og ser på vindmøllene oppe i fjellene våre, hvor vi pleide å gå tur før, som BlackRock har tjent masse penger på, State Street og de rikeste av de rike. Den grønne skammen, det må jo være lov å si det, uten at... det er en kamp om sannheten. Du nevnte, sånn som regjeringen har nettopp gått ut nå med 5 nye sånne store reformer. Skatt, helse, kommune, skole og politi, var det vel. Og kongen sa da i forrige uke, et viktig bakteppe for reformene at Norge mangler arbeidskraft. Det hindrer verdiskapning. Det gir bemanningsutfordringer i barnehage og eldreomsorg. Det igjen mer av det der å blåse ballonger, ikke sant? Vi med på sånn karusell, og alt blir målt etter BNP. Vet du hva, Wolfgang? Jeg møter på ganske mange som flytter fra byer, og det forskjellige knutepunkter rundt om i landet, hvor folk flytter til for å leve under radaren. Og der det mye bra folk, altså. Dit skal jeg! Ja, men det veldig mange steder. Jeg skal langt vekk fra... Ja, det utrolig bra, altså. Og det flotte folk, og det i alle fylkene våre. Altså, jeg har vært på mange av disse stedene, jeg har holdt foredrag, og møter dem, jeg blir så glad. Det gir meg så håp på fremtiden, ikke sant? Altså, de har ikke lyst til å gå i denne fella som man gjorde på 70-tallet, med sånn, hvis du har sett filmen Til Samans, hvor det liksom alt bare hippie og free love, og det jo mange som alternative i de miljøene også, da, men poenget at de vil leve under radaren, de hopper av karusellen. De blir ikke med på den der moroa som disse maktmenneskene skal ha. Og det krever ganske mye dedikasjon, altså. Fordi hvis du først begynner å gå den veien der, så barnevernet aldri langt unna. Vi skal faktisk ta noen gode minutter, holdt på å si dager og timer, men vi skal snakke litt om hva som skjedd post vår bok 12 000 år med norsk historie, litt lærdom, debatter, det var jo litt action rundt slippet med boka, og det har vært litt pushback på denne studier og litt sånn kritikk som vi skal prate om, og så skal vi også legge inn et lite ekstra kapittel på vår andre poddserie. Vi har altså gjort 2 poddserier. Vi har gjort 12 000 år med norsk historie, som da 6 episoder, ligger bak i arkivet, så sjekk ut de. Og så har vi gjort en egen vikingserie året etter cirka. 4 episoder. Som på 4 episoder. Så du skal få en ekstra episode med 12 000 år, tenker vi. Og så kan du få en ekstra episode med vikingdelen, hvor vi skal ta fram litt ny forskning, litt nye hypoteser, og bake inn litt annen snacks som vi kanskje ikke rakk i de 4 episodene, og der kan vi jo egentlig holde på i 16 til, men det litt, ikke det en god plan? Det har skjedd så mye på 2 år også nå, siden vi hadde vikingserien vår, så det gjør det jo veldig spennende. Og så jeg må jo snike inn at vi har hatt en Ukraina-episode, og jeg må jo si jeg så litt på den her forleden. Ja. Det jo... Høyst relevant. Ja, fremdeles altså, virkelig. Ja. Den for å forstå bakgrunnen for konflikten historisk sett. Det ligger oss ute varmt anbefalt, og jeg tror det faktisk den som mest sett og hørt, Ukraina-episoden fra 2022. Ja. Stemmer ikke det? Ja, men den veldig aktuell fremdeles, absolutt. Ja. Og da det med et historisk blikk på hvordan vi skandinaver har kost oss, og satt vårt preg for å være litt narsissistiske på hele regionen. Men ok, nok om det. Da hopper vi videre på menyen. Skal vi gjøre det? Veldig bra.